Det mest ærefulle navnet til Allah subhanahu wa ta'ala er Allah. Og dette navnet er Allahs primære navn. Navnet Allah kommer fra Al-Ilah, den tilbedte, Al-Mabud. Og dette er grunnen til at Allah subhanahu wa ta'ala bruker Allah som en betegnelse i Koranen. Det er for å minne deg på at han som har skapt deg, han som forsørger deg, og han som du kaller på, er den eneste som er verdt til å bli tilbedt. Denne Herren som vi snakker om er Allah subhanahu wa ta'ala. Han er Allah subhanahu wa ta'ala fordi de mest vakre egenskaper og navn tilhører han subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala er al-wadud, den som elsker mest og den som er mest elsket. Uansett hvor mye kjærlighet du får i dette livet, fra venner, familie, foreldre og alle andre i verden, så vil du alltid ha et tomrom i hjertet som kun kan fylles med Allahs kjærlighet. Det er derfor Ibn al-Qayyim rahimahullah sa, sannelig er det et tomrom i hjertet som kun kan tilfredsstilles av kjærlighet fra Allah subhanahu wa ta'ala. Mange mennesker forstår ikke dette, så den tomheten som de føler i hjertet, prøver de å fylle med verdslige gleder. De prøver å fylle det med lyster, enten det er rikdom, kvinner eller annet. Mange prøver å fylle denne tomheten med alkohol, rus og å utforske seksualitet. Men deres hjerters tomhet blir ikke fylt. Hjertene blir bare tommere når disse menneskene går etter lystene sine. Det er fordi at den delen av hjertet ditt ble skapt for å kun elske Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim rahimahullah ga et veldig vakkert eksempel. Han sier kjærlighet til Allah subhanahu wa ta'ala i de troendes hjerter er som et tre. Røttene er frykten for Allah subhanahu wa ta'ala. Trestammen er ydmykhet for Allah subhanahu wa ta'ala sin skyld. Dens blad er beskjedenhet for Allah subhanahu wa ta'ala. Og frukten den bærer er lydighet for Allah subhanahu wa ta'ala. Derfor er vårt forhold til Allah subhanahu wa ta'ala basert på kjærlighet. Og det er derfor Ibn al-Qayyim rahimahullah gir andre kjente eksempler og lignelser. Som vår reise i tilbedelse av Allah subhanahu wa ta'ala. Det er som en fugl hvis hodet er kjærlighet og dens to vinger er frykt og håp. Hva er en fugl uten et hode? Den kan ikke overleve og klarer ikke å fly. Vår reise mot Allah subhanahu wa ta'ala er tilsvarende. Om den mangler kjærlighet, så vil den ikke ha fremgang. Det er derfor jeg begynte med navnet Al-Wadud. Det var for å påminne deg om at Allah subhanahu wa ta'ala elsker deg. Og Allah subhanahu wa ta'ala vil at vi også skal elske ham subhanahu wa ta'ala. Og dette er et av Allah subhanahu wa ta'ala sine unike navn. Gjennom disse navnene er Allah subhanahu wa ta'ala ikke bare subjektet, men også objektet. Når vi sier Ar-Rahman, er det han subhanahu wa ta'ala som gir barmhjertelighet. Han subhanahu wa ta'ala er ikke den som mottar barmhjertelighet. Vi sier at Allah subhanahu wa ta'ala er al-ghaffar, al-ghafur. Det er han subhanahu wa ta'ala som tilgir, og er ikke den som blir tilgitt. Men når det gjelder al-wadud, er Allah subhanahu wa ta'ala den som elsker, og den som også er elsket. Allah subhanahu wa ta'ala forteller oss i Koranen at det er inte tre unntatt at det lovpriser Allah. Ingen fugl foruten at den lovpriser Allah. Og ingen av Allahs skapelser er foruten at de lovpriser ham subhanahu wa ta'ala. Men vi forstår ikke deres lovprisninger. I en hadith sier profeten sallallahu alaihi wasallam, himmelen ryster og knirker, og det har den all rett til å gjøre. Hvorfor det? Fordi det er ingen avstand av fire fingre unntatt det er en engel som gjør ruku, og en engel som gjør sujud, og en engel som gjør qiyam til Allah subhanahu wa ta'ala. Og de vil være i den tilstanden helt til dommedagen, helt til yawmul qiyamah. Dette er kjærligheten som Allah subhanahu wa ta'ala har skapt. Nå må du spørre deg selv, hvor er din kjærlighet til Allah subhanahu wa ta'ala? Fyll tomheten i hjertet ditt med Allahs kjærlighet. مقرون بالذي قد